Velkommen til Økonominyhetene. Vi ser nærmere på Statoiljer og Domstein. Men aller først så er det Oslo Børs som gjelder, og Trygve, der har Hellas kommet tilbake igjen som spøkelse fra... Det tror jeg en god forklaring. Altså, krisen i Hellas og krisen i Europa generelt, og muligheten for at euroen skal sprekke og at Hellas skal forlate euroen. Ingenting er det jeg har endret, og vi har vært redde for det lenge, og det er jeg redde for fortsatt. Det er ingenting som er blitt bedre i Europa når det gjelder da euroen og makroutsiktene. Og i dag så skal da EU-landet møtes for å se om de skal finne noen nye grep eller triks for å hjelpe Hellas. Og i Hellas er det altså en krise som vi ikke forstår i Norge, med arbeidsledighet, lavere lønninger, lavere pensjoner, høyere skatter, høyere avgifter. I Hellas er det en bunnløs krise, og det finner man ikke løsningen på. Og vi ser jo det at, dette, jeg har sagt det før, at markedet går sånn litt sidelengs. I går var det opp nesten 2% på Oslo Børs, i dag er det ned 2%. Og vi ligger sånn rundt en indeks på 400, så litt opp og litt ned. Og i Europa er det det samme. Det er liksom, noen dager er det litt positive tendenser, man får gode meldinger, vi har G8-møte, og så snakker politikerne, og så later man som man finner en løsning, men så finner man ingen løsning, og det er ingen løsning nå, det er helt forferdelig, men det er ikke noen løsning. Og det preger... Og nå snakker man ikke bare lenger om Hellas, nå må man løse hele Europa-problemet. Ja, da, og det, altså, hvis du går tilbake et halvt år, så hadde vi en samtale om hva man kunne gjøre i euroområdet og innen de europeiske landene for å få løsningen. Den eneste løsningen er faktisk slik jeg ser det da. Den er veldig enkel, men den er god. Det er det at man, den europeiske sentralbanken utstyrer obligasjoner. Disse landene tar på obligasjoner som da sentralbanken garanterer for alle landene. Så at alle 17 land i euroområdet må da på en måte stå garantist for de lånene som for eksempel Hellas eller Spanien eller Italia tar opp. Det er nøkkelen. Og hvis alle landene er garantist for at gjelden blir gjort opp, så blir den sannsynligvis gjort opp. Enkel og god, men nesten helt umulig å få gjort. Ja, fordi at det, i Tyskland er det... Men særlig i Tyskland så er det slik at der sier man at vi vil ikke at man skal utstede såkalte euroobligasjoner, for vi vil ikke i prinsippet bli da solidarisk ansvarlig for all den gjelden som Hellas har, eller som Spanien vil ta opp, eller som Italia vil ta opp, eller som andre vil ta opp. Så de sier at i Tyskland vil vi ikke. Men sannsynligvis er det den eneste måten, for at det er klart at hvis du har 17 euroland som er villige til å påta seg gjelden, eller garantere for gjelden, som bare for eksempel Hellas eller Spanien tar opp, så vil den bli betalt en eller annen gang. For alle land går ikke konk. Altså, Tyskland er en sterk økonomi, ikke sant? Og, så, men den løsningen vil de ikke ha, og derfor så preger dette markedene, og det preger Oslo Børs. Men på Oslo Børs har vi tillegg til den usikkerheten om da makrotilstanden i Europa og i Sør-Europa, så vil at oljeprisen glipper nedover, og ligger nå på 91 dollar for lettoljen og 107 dollar for brentoljen, og den sikker nedover. Og det liker ikke, det børsen, altså Oslo Børs og aktørene der. For vi ser at i dag så er det jo alle de store tunge aksjene faller, og Subsea 7 faller 4%, Seedrill faller 2%, Aker Solutions faller 2%, Yara faller 3%. BGS faller 4%. Ja, og, så i dag faller alt som har med oljeservice å gjøre. Og så kan vi ta med at Fredriksen-selskapene faller gjerne enda mer, fordi at de da ikke fikk premium på denne Statoil. Heter det Archer, eller Archer, eller hva heter det for noe? Archer heter det. Ja, det faller 7%. Fordi at de da, i en sånn anbudskonkurranse, om da vedlikehold på rigger og rørene under rigger og så videre, altså det er masse sånn vedlikeholdsarbeid, jeg har ikke peiling på det, men det er rørarbeid. Og der har da Statoil hatt en stor reaksjon, og dette Archer, de falt igjennom, mistet mange kontrakter de hadde allerede, og på disse riggene, det er vanskelig å forstå dette, men altså, man snakker om at man må da bruke 120 eller 150 millioner kroner i året på å vedlikeholde, forandre, forbedre disse rørsystemene under riggene, og det mistet de mange, og det var veldig dårlig. Og da sier ledelsen at ok, vi satte en pris som var nødvendig for oss for å tjene gode penger, og fikk ikke kontrakten fordi at Statoil presset prisen, og andre var dumme nok, sier de, Jan først og dumme, til å ta kontraktene. Men i dag ser vi at liksom fallet er ganske brutalt, altså alle selskapene som har olje og oljeservice å gjøre, også Statoil faller 1% på grunn av oljeprisen, slik at alt som har med olje, det er nede i dag, og på toppen ligger da makroutsikten i Europa og tynger oppå det, så det er en veldig dårlig dag på Oslo Børs. Jeg prøvde å finne om det var noen aksjer som var positive og som opp i dag, og da fant jeg bare sånne små selskaper med omsetning på 50 000 eller 100 000 kroner, og det bryr meg ikke om. Og det var noen selskaper som falt mer enn Archer, men de var også selskaper som da nesten ikke hadde omsetning bak. Så hovedbildet i dag er at de store, tunge selskapene, de som betyr noe på Oslo Børs, og som er gode, de får en skikkelig smell. Og ja, så det var Oslo Børs. Vi må jo nevne hvordan det går med Facebook. Ja, vi må... Nå er det altså...
Hva? Den opp nå. Ja, opp ja, men altså fra den gikk public, eller selskapet gikk public med en kurs på 38 dollar, så var verdiene ned 125 milliarder kroner eller sånt da. Og Zuckerberg har mistet verdier på papiret, for det var papir opp og papir ned. Så på papiret har han da hatt en stor gevinst, og så på papiret har han hatt en svær tap, og han har mistet 20 milliarder kroner av sin formue, og han giftet seg for den, så ok. Da kanskje gikk det litt der også. De kompenserer kanskje for det. Men det som det alvorlige i situasjonen, og det må vi faktisk bruke ett sekund på, det jo det at mange av de som tegner seg på 38 dollar i en IPO, de får alltid en indikasjon på, jeg har sagt det før, at de går inn, de blir solgt inn av meglerhus og andre rådgiver og konsulenter, så det må du tegne. Og den blir en kjempefin IPO, og kursen 38 dollar, og den kommer til å gå fort opp, ikke sant? Og så går folk inn, og så kjøper de det der, og så i de fleste tilfeller går det faktisk opp, for man setter prisen ganske lavt. Men her har altså da Facebook falt helt dramatisk, og det liker jo folk som taper penger. Det ingen som liker å tape penger. I Amerika så det sintere enn noen annen hvis de på en måte blir i anførselstegn lurt inn i et selskap som bare har for store optimistiske prognoser eller sier for mye godt, ikke ta frem de negative sidene. Og nå har det da kommet frem i dag, akkurat jeg gikk i studio, så det var meldinger om at meglerfirmaene, blant annet da de største, Morgan Stanley og andre, vil bli saksøkt av investorer som har gått inn, og nå på papir har tapt penger. De har ikke tapt. De kan jo godt tenke seg at Facebook-kursen går til 38 dollar i løpet av en uke. Og da har du ikke tapt, men i alle fall nå kommer det søksmål på løpende bånd, fordi man sier at man ikke har fått skikkelig informasjon. Informasjonen har vært feil, og man har ikke fått frem hele bildet for Facebook. Og så får vi rettssaker, og da har du det gående altså. Og det kan vi lese mer om på Hegner Online. Hegner Online, hi, sorry, det er bra. Og akkurat nå så var det 32 dollar og 4 cent den stod i sop. 32 dollar, ja. Men altså, og 4 cent. Ja, og ned fra 38, og det var jo oppe i 42, vet du. Så da har det faktisk falt 10 dollar i løpet av halvannen uke. Jeg tror den intradag var jo helt til 45, ja. Ja, var den det? En lite sånn hikk. Bitte hikk, ja. Kanskje få aksjer, men det er ikke veldig gøy å ha den aksjen til 45. Nei, altså hvis jeg har kjøpt på 42 eller 38 eller 39, og ser 32-tallet nå, og all den kritikken som kommer, og de søksmålene som kommer, mot da tilretteleggerne, meglerfirmaene, så vil det bli mye negativ snakk om Facebook i lange tider fremme, så det er ingen god aksje. Men det som Sig Myrseth også sier, en av våre faste gjester, at når du skal regne på en aksje som Facebook for eksempel, så må du bruke kalkulatoren. Du kan ikke bare gå inn på følelser. Nei, altså jeg mener man skal bruke kalkulator, men her trengte man ikke kalkulator. For her fikk man beskjed om at prisingen var 100 ganger omsetningen. Mm-hmm. Og hvis man så på inntjeningen, så vet jeg ikke hva det tallet var. Ja, men altså, hver gang noen skal legge ut et selskap og si at de er villige til å betale meg 100 ganger eller 200 ganger selskapets inntjening. Ja, det var 107 ganger løpende 12 måneders inntjening. Ja, men altså, ok, men normalt ser man jo på inntjening, altså på kursen kontra inntjeningen. Mm-hmm. Og så hvis det tar 100 år da, i PE på 100, hvis det er 100 år før du fortjente inn kursen, ja, ok, da må du tro på en veldig rask vekst på inntjeningen. Og hvis du ser på pris-sales, i Norge sier vi at hvis du kjøper en selskap, og det er året priset, så får du kanskje for pris-sales på 1, eller 2, eller 3. Mm. Da er du smart når du kjøper det. Men altså pris-sales på 100, at prisen er 100 ganger det du omsetter for, eller rundt det, altså det burde fått alle varselklokker til å ringe overalt, tror jeg. Men det var mange som ikke var proffe nok da, til å ja da. Finn ut det også. Ja, det er litt synd. De får en smell nå. Men Facebook kan overraske. De kan at de 900 millioner brukerne putter så mye penger inn i Facebook på en eller annen måte å betale for tjenester eller hva det måtte være. At de tjener masse penger, og at dette her er en rimelig kurs likevel. Men jeg tok den på det akkurat nå. Det er et godt eksempel på at sosiale medier er et fantastisk instrument eller sted å være. Men at Facebook da skal tjene så mye penger, at folk skal betale 600 milliarder kroner for selskapet, 600 milliarder kroner for selskapet, det er drøyt.